Hjertelig takk til dere som er Røde Kors sine næringslivspartnere. Dere er viktige for at vi skal nå fram med humanitær hjelp til de som trenger det. I dag er frivillighetens dag. Frivillig innsats er verdt å feire. Det er når vi kombinerer gode krefter at vi får til solide resultat. Næringslivspartnere bidrar med økonomiske bidrag og kompetanse. Men også mange av våre frivillige kommer fra dere. Jeg vet av erfaring at jeg som frivillig får mye mer enn jeg gjør. Å være frivillig er rett og slett en lykkepille, både for den enkelte og for samfunnet. Tusen takk til alle dere som bidrar og som oppfordrer ansatte til å være frivillige.